Ja, det regner i Bergen i dag. Det er jo ikke noe spesielt akkurat med at det regner i Bergen. Det har det gjort i noen hundre år. Men det som er spesielt er at vi har så mye vann som dette her. Det er jo enorme mengder med vann. Her kommer elvene ned. Endene har fått nye arealer å bevege seg på. Dette er Nordåsvann i Bergen. Her er det ganske fullt. Her kommer da Appeltunvassdraget ned. Og her er mer vann enn vi er vant til å se i dette vassdraget. Det er helt kolossalt. Her skal vi normalt kunne gå flott og tørrskodd over denne små broen som har gått. Og gå over her og bort der, men det nytter ikke. Men ellers er det fint i dag. Vi har fine høstfarger i bjørken her. Stammene står flotte med hvite tegninger. Og endene koser seg. Nå ser dette ut som det kan være en som har vært uheldig med båttrafikken i dag, men det er det nok ikke. Dette er jo en skulptur som er satt. Men der ligger nok de fleste båtene inne i dag. Dette er ikke rett vær å være ute på. Endene koser seg, de nyter det. De har ingenting imot dette været. Nei, vi skal ta en tur rundt og se hvordan dette været har påvirket noe Fannabygden. Nå er vi som sagt nede i Nordåsdalen, nede med vattnet her og ser på elven som kommer ned. Nordåsvattnet ligger i hvert fall grått og trist i dag. Vi er her nede for Steinerskolen, og her ser vi vattnet over veien her. Det ligger i, det er så høyt at det går over fortauskanten. Så her er ganske heftig. Det kommer vatten inn alle veier ifra her. Både her og der nede. Det er så mye fart i Nærstunelven, det har vi vel sjelden sett. Nå har det vært flom før i denne elven her, men han er ganske brei og god vannføring i den her. Gå på andre siden av veien, så er det en god føring i vattnet, ja. Jeg husker for noen år siden når han gikk over breddene her, og det var store skader. Ikke akkurat her, men lenger oppe. Men det er mye vann igjen i dag også. Det er det virkelig, altså. Så nå er det rom for ørretten å gå opp, folkens. Dere som fisker, nå går det stor ørret langt opp i vassdraget her. Helt opp til Birkelandsvatnet. Ja. Nei, det er surt og kaldt på denne stunden i dag. Men litt regn gjør ingenting for en bergenser. Ja, Nærstunvatnet, det går her over sine bredder, holdt jeg på å si. Det er blitt dobbelt så stort. Det strekker langt innover til den nye bebyggelsen helt inn i Sanddalen her. Det var jo en flott gård som lå her. Utrolig at egentlig den ble fjernet og det der ble bygget. Men det er vel sånn det er blitt i dag. Men vattnet går langt inn her, og endene de har fått seg en kjempeplass å være på her. Det er jo helt magisk fordi dette her er her. Men, men. Sånn er det bare. Gjeddene har fått god plass. Ja, vi tok turen inn i Sanddalen for å se litt på denne små bekken. For der renner nemlig en helt normal liten bekk innover jorda her til normal vannstand, men i dag så er dette blitt sånn Mississippi. Han er jo blitt i hvert fall 50-60 meter brei innover her. Så det er ganske ekstremt egentlig. Over veien her så ser vi han igjen. Sanddal er litt belastet når det gjelder dette været innover her. I dag er det godt vi har vanntett kamera og linse, så tåler det mest av juling. Canon EOS 7D Mark II med vanntett linse. Dette er en enkel grei linse fra Tamron, men den gjør jobben, for den er vanntett. Men altså, sånn ser det ut inni her, folkens. Sanddalen. De kan enda en stund klare å bruke broen, men det minker på det er så vidt den går klar. Så hvis det øker mer nå, så når oppi der, så vil alt dette her bli oversvømt. Det er jeg helt sikker på. Men sånn er det bare.
Ja, i Samdal där är de, nej, ja, Samdal inför Närstund, där har de begynt att bygga högt nu för det att vattnet stiger så. Det blir mer och mer extremer i Bergen, så det kan vara lika smart det att börja ligga upp i trärna. Det är det flera andra städer i världen där görs. Men idag är det helt extremt. Nu är det faktiskt slutat att regna lite. Det är bara bött där nere. Ja, ja. Så är det. Kanske vi blir en generation som flyttar i trärna snart. Ja, på Totland ser det ut som det är mycket vatten som kommer ner. Ja. Det var kolossalt, tror jag. Ja, här är vi nog på den översta delen av forsen här så han stupar ut på. Och det är enorma vannmassor. Se här. Se detta här stupar nerover här. Det är helt fantastiskt. Ja, det kommer mycket vann ovanifrån Totland. Det är då vi är på sådana dagar, vi känner att laxen kan gå långt upp. Det hjälper mig på någon vannmassa. Det är helt fantastiskt. Och då kommer så tattan som vi står nu. Så är det helt fantastiskt att se på det. Och betagen är fint. Ja, det var ju som aldrig mer. Det blåser lite nu. Det blir nog lite grann sur. Men så ser det också ut på uppsidan. Helt vanvittig med vatten. Det är många liter som går ner i sekunder, ja. Ja, det är tydlig höst på vägarna. Löv ligger tätt. Och nu har vi kommit ner i Stannadal på Tittlestadvägen. Där det normalt går en pytteliten sildrebäck. Det är ju blivit en hel älv utav den också. Det rannar med flera löp här idag. Det löjer hur naturen förändrar sig, bara med lite regn. Men nu är det verkligen höst. Och så är det, då är det denna årstiden. Vi får kosa oss med den. Bladene blir gula och löven ligger strödd alla vägar. Ja, det är många som har goda minnen här nere inifrån Stannadal. Med Stannavannet som ligger här. Lite vandring redan, va? Lite mer träd. Men det är flotta höstfagar här nere. Och dessa gamla träden som står här med skägg långt upp på var stammen och ut över grenarna. Det är lite fina de där. Men så är det. Här var Voll så hade butik och förrättning i det gula huset. Jag var gutt för 50 år. Där var jag löpargutt. Och så har vi då här börjar första stien upp på Stannafjället. Ja, ja, det var lite höst i Stanna då. Ja, nu är det mycket vann i älven här. I kulturparken. Så mycket vann är det sjelden. Jag har filmat den flera gånger i år, men nu är det mycket alltså. Det är jag är fullt här nu, ja. Det är inte fullt för de rannar över, säger de, men Gud hjälper mig. Ja, det är nog kubik som går ner här nu, ja. Det är inte rart att Vållat Konov och Rosendal fann ut att älven kunde utnyttas. Tänk för en vannkraft de fick nu. Ja, här var det mycket vatten idag. Det är otroligt vad det drar med sig också när jag tänker på de små regndropparna. Det är bara mängden som utgör oss. Det är ju en sån mängd med vatten som kommer ner. Det är ju helt formidabelt. Ja, nu börjar det att skifta lite farger inne var här nu. Vi må gå här och se på forsen idag och folkens. Se broen till Björn Instanäs. Han ligger här fint med höstlöva. Ja, ja. Så är det väl.
Jeg så nå det at en dagen gikk der en kar fra kommunen med en sånn løvblåser, så blåste løv. Han gikk midt i veien og blåste det ut på siden. Hva var vitsen egentlig? Hva er det skattepengene går til, folkens? Jeg begynner å lure. Ah, ja. Fargene begynner å bli fine her. Det er mye gult og brunt. Men det er jaggu godt driv i fossen her nå, ja. Det er bra fart på det vattnet her. Det er ikke godt å dette ute her i dag. Ikke mer enn noen måneder siden så kunne jeg vasse over elva. Det er ikke god. Det er fascinerende også. Ja, her er mye krefter. Her ligger noen kilo med løv. Ja, sjelden har vi sett Kirkefossen så fin med sånn krag i fossen som dette. Se her. Ja, nå var det kvernstein og sagbruk er gått på fullt. Det er alt for meg. Ja, ja. Det er ikke en liten elv lenger, det er blitt en hel flod. Jeg tenker på Kristine Vedvik, vår fantastiske, flotte maler fra Fanabygden, som maler de fineste bilder. I dag har hun et flott høstmotiv ut av løv. Det er det vi har over oss her, men det er mange sånne motiver nå. Men jeg så hun hadde malt i dag fine bilder med lønn, kanskje det var. Og her ligger lønnebladene nede på bakken. Ja, det er mange fine motiver. Ja da. Det her går unna, det er sjelden å se. Vannet i Kirkefossen går helt opp denne roten der. Som regel så kan jeg stå nede her og ta bilder. Han er mektig og fin. Helt fantastisk i dag. Helt nydelig. Jeg har aldri mett av denne her. Ja, dette var skikkelig høstmotiv innover turstien her i Kulturparken i dag, med de flotte trærne vi har over oss her. Nydelig. Ja, nå er det litt grønnfarger igjen i greinene her. Ja, vi ser klorofyllet fra hassel her, den begynner å trekke seg tilbake. Så det er noe rart som sker med denne forandringen i kulørene på bladverket når høsten kommer. Det er liksom det at de trekker seg sakte tilbake. Naturen trekker seg helt tilbake og går inn i dvale til vintermodus. Det er fantastisk hvordan det hele er tilordnet og tillaget. Ja, du med grat. Se her, de flotte fargene. Her hassel er jo helt gult nesten. Ja, ja. Det er lov å la seg fascinere, selv om vi er blitt over 70 år.
snart 71 faktisk. Vi skal ikke bli blasert. Vi skal nyte og ta vare på og studere og se og være like ydmyk. Kanskje blir vi det enda mer når vi blir eldre. Jeg vet ikke. Men vi er heldige som får lov å være på denne kloden. Det er en fin plass. Vi må bare lære oss å ta vare på. Det er det å se det fine i naturen. Men for at vi skal kunne se og ta vare på, så må vi gå sammen om det. Vi grav oss alt som har med krig og drit og lukt å gjøre. Ta vare på hverandre og naturen. Det er det beste. Ja, nå er vi altså på baksiden av Rosendal spinnerier. Sitt gamle anlegg. Sånn ser det ut fra baksiden, det er ikke så mange som sett. Men det viktigste med hele anlegget, det var jo denne posten som kom her. Og i dag, på en sånn regnværsdag, så vi virkelig får putt i posten, så kan vi skjønne at det var kraft til å utnytte her. Når denne der posten ble temmet, sånn at de kunne utnytte vannkraften i den, så var det jo en enorm ressurs. Når du tenker på hvordan de fant ut at vannkraften kunne utnyttes til å drive industri med. Det er jo egentlig litt fascinerende. Her går jo noen gamle rørledninger her enda. Men det var også å komme seg inn i her. Dette er jo litt av det gamle byggverket. Her ser vi, det er ganske god fart i denne posen her også. Når du tenker på da, holde på nå, så fikk han ned i Kanakjorda ned på kammeret da. Så tenker du da på Hån Rosendal som fikk han ned her. Så hvis vi kommer oss frem på her nå, så ser vi da, kreftene i dette her. Det gamle turbinrøret som ligger her, det er noe forsøkt å starte med et nytt, men det har jo holdt i mange år da. Men det er enorme krefter her. Fascinerende. Jeg har vært her både sommer, vinter og vår, både med lite og nesten ingen. Og nå med dette enorme vannfallet. Det er helt utrolig. Det er gøy å se forskjellene. Og en ensom lønn som står her midt i posten. Men han står akkurat inn på land til han klarer seg. Utrolig, men et fint motiv da. Igjen har vi da Kristine Vedvik som maler høstfargene. Vi ser hvor fint han får kontrast her med Fannaposten låter på å si. Dette er jo Rosendalsposten. Eller Fannaposten, det er mulig det er farlig. Så vet jeg ikke, det blir litt usikker, men en lønn. Fantastisk fint. Fanna. Ja, nå er vi her. Fremdeles på baksiden ut av Rosendals spinnerier, og her kommer da den gamle veien ned som arbeiderne brukte. Der bodde jo en del arbeidere lenger oppe, og dette var en av veiene ned til fabrikken. Og den går i slynger opp her, og så kommer han opp her oppe på Fannavål. Men se på denne her muren her, folkens, som ligger oppe på denne skrenten her. Det er jo en ganske bra skrent her. Den er altså tørrmurt. Fantastisk murarbeid. Se det murarbeidet her. Ja, der ligger han altså helt fantastisk inni. Han har ikke rikket seg. Han har jo lagt der i 100 år eller mer. Ja, det er ikke nok et armeringsjern til å holde en stein der. Men ellers ligger han jo helt. Så han har jo ikke flyttet på seg oppi det der greiene der. Ja, det var gutter som kunne faget sitt.
Ikke sånn som i dag når de får utlevert et last med legoklosser. Det er jo sånne firkantete tilhuggete. Så helt firkantet alle veier, så passer så hun i hanske. Nei, her ligger det med naturstein. Det som var etter sprengingen. Sorterte de ut og bygget. Ja, Fanafjorden er rusjen i dag. Men her ifra Rosendal så ser vi da det kommer ut under fabrikken her. Og det er ganske bra drag i det som kommer ut. Og nå regner det med at skjøreten står tett ute her, folkens, for dere som fisker. Det er god strøm langt utover i dag. Ja, det var fint her nede. Masse fine høstfarger i fjellskråningene her. Fine farger. Helt fantastisk. Det blåser surt og kaldt. Regner. Fossen går på fullt. Og nå sier vi takk for i dag. Vi har vært ute og filmet rundt om i Fana forskjellige steder. Så vi klipper sammen en liten film nå til Fana-folket. Nå går vi hjem og tørker opp, folkens. Ha det!